ting, men lovgivningsteknikken. Et eksempel her på politiets eller PSTs adgang etter politiloven til å bruke skjulte tvangsmidler i rent forebyggende øyemed. Hvis vi bare tar et eksempel på hvordan lovgivningsteknikken der er. Der står det i politiloven altså at de kan få adgang til å drive nå etter dette forslaget, også dataavlesning løpende, og så videre, hvis det er grunn til å undersøke om noen forbereder en handling som rammes av blant annet straffelovens 134, som handler om terrortrusler. Så går du inn i den paragrafen i en annen lov. Hva står det der? Jo, der står det at en terrortrussel etter denne bestemmelsen er å true med å begå en handling som nevnt i, og så kommer nye henvisninger, paragraf 131 eller 37-144. Ja vel, så hopper vi til en av dem da. Paragraf 137 omhandler å medvirke til at noen som har begått en straffbar handling som nevnt, og her kommer det nok noen henvisninger, 131, 134, 135 eller 138-144, unndrar seg straffeforfølging eller idømt straff. Ja, når man blir svimmel, så er det når man bare hører det sånn. Det blir svimmel når du prøver å lese det. Følger du de henvisningskjedene, så leder det til konklusjonen. Det er forslaget, ligger i forslaget nå, at det er adgang til kommunikasjonsavlytting der det er grunn til å undersøke om noen forbereder å true med å medvirke til å skjule en person som har begått terrorfinansiering. Hva betyr det? Noen som forbereder å true med å medvirke til å skjule en person som har begått terrorfinansiering. Sånne ting ligger i dette, og det er, du skal altså lese med lupe for å forstå konsekvensene, og jeg tør stille spørsmålet, forstår man egentlig hva man blir bedt om å vedta? Og forstår man egentlig hvor vi er i utgangspunktet, hva som allerede er vedtatt? Jeg er nødt til dessverre å be advokatforeningen avrunde. Det skal jeg gjøre. Jeg kan svare på det ene spørsmålet du hadde rett etterpå, men jeg vil bare si at vi anbefaler sterkt at de temaene som er behandlet og fremmet i proposisjonen undergis en helt annen, grundig og offentlig utredning, der det også tilrettelegges for empiriske data som metodekontrollutvalget utlyste, og at de kan inngå i vurderingene. Og så vil jeg gjerne svare på i hvert fall et av spørsmålene som representanten Tajik stilte til foregående taler. Av hensyn til den totale tidsbruken så er det dessverre ikke anledning til det, men